Så, jeg har vokst opp med Wergeland. Og jeg viser ikke bare dette bildet i kirkelige sammenhenger. Og det her kan godt settes på følelseskontoen. Men dette er da siste vers i sangen Den prektekledde sommerfugl. Og jeg mener at uavhengig av om dette er i kirkelig sammenheng eller ikke, og uavhengig av om man mener at det er Gud eller noe annet som har skapt denne sommerfuglen, så står poenget. For poenget er at en del, nei, all natur, alle arter, de får vi ikke gjenskapt hvis de først blir borte. Og jeg har snakket mye om klima, men jeg må bare få si noe om den naturen som finnes i nord. Og her er det andre svaret på hvorfor oljeindustrien ikke bør slippe til i Lofoten og Vesterålen. Det vi ser her er et kart over den norske kontinentalsokkelen. Og vi ser jo at det er ett område hvor den er særlig smal. Og det er her. Det er utenfor Lofoten, Vesterålen og Senja. Der er det rett og slett en kamp om plassen. Når man har skulle lete etter olje og gass der, så har man betalt fiskerne for å holde seg på land. Her er det en plassmangel, og det er en kamp om retten til havet. Og det henger sammen med klimaspørsmålet. For den fisken som finnes her, dette er gyteområdet for den siste store torskebestanden i hele verden. Den torskebestanden er en del av svaret på hva Norge skal leve av etter olja. Og dersom vi har klart å ødelegge de fornybare ressursene på veien, så står vi veldig mye dårligere stilt når vi slutter med olje, enten fordi vi tok til vettet, eller fordi det gikk tomt. Og så derfor, jeg er opptatt av at natur og ungdom er opptatt av at det skal bo folk i hele landet. Og derfor er vi også opptatt av sysselsetting i Nord-Norge. Men de folka jeg møter i Lofoten og Vesterålen, de er alle de som er redde for jobben sin, dersom oljeindustrien slipper til. Det er de som jobber i turistnæringen, og det er de som jobber i fiskeriene. Dette er et sitat jeg har hentet fra Statoil Hydro. Vi tror at det aldri skjer ulykker på norsk sokkel. Det er ikke tilfelle. 12. desember 2007 skjedde det en ulykke på Statfjord A-plattformen i Nordsjøen. Det var selvfølgelig litt sånn kleint for Statoil Hydro, som da nettopp har blitt et nytt selskap. Så går det et halvt år, og det skjer en ny ulykke på Statfjord A, den samme plattformen. Så kommer det en granskningsrapport, hvor det står at her var det både teknisk og menneskelig svikt, og man visste ikke hvordan man skulle bruke utstyret. Hva er Statoil Hydros svar? Jo, ja, ja, men hvor mange av dere leser bruksanvisningen fra A til Å når dere kjøper ny mobiltelefon? Det er et problem at man har et litt lemfeldig forhold til en del av det som handler om sikkerhet på norsk sokkel. Hånda i verden så tror vi mislykkes i København. Dette bildet er tatt på Jan Mayen. Og her ser det ut som Terje Riis-Johansen, og jeg har det veldig hyggelig. Og det hadde vi i og for seg. Men på denne turen, det er det som er mitt poeng, vi var jo der av litt ulike årsaker, kan du si. Han lette etter olje, og jeg prøvde å, jeg vet ikke, hindre ham i det, eller et eller annet. Men her, så, når vi er på vei ut hit, så sier Terje Riis-Johansen til meg, jo, men Ingeborg, så lenge vi ikke har en klimaavtale som hindrer bruk av fossilt brensel, så vil verden være avhengig av olje og gass. Og det har han jo rett i. Men jo flere som vedder på at ikke man får noen god klimaavtale, jo mindre blir jo sannsynligheten for at man får det. Og hvis Norge i dag legger opp til å sette i gang oljeboring i Lofoten og Vesterålen, som kanskje først kommer i gang om en, ja, hva sier dere, 10-15 år, noe sånt, så skal det stå og gå fram til 2050 når verden ikke lenger skal bruke fossil energi. Så hvis verden skal prøve å avvende seg fra fossil energi, så skal vi sitte i Norge og spa ut med olje og gass til resten av verden. Så er dette idealisme, eller er det realisme? Sånne som meg blir alltid kalt idealister. Og jeg blir veldig sur når jeg blir kalt det. Fordi jeg driver ikke med dette idealisme. Jeg driver jo med dette av ren realisme. Det er realitetene som forteller oss at vi er nødt til å gjøre noe nå. Idealisme, det er de som tror vi kan fortsette som før. Idealisme, det er når Carl I. Hagen for 2 uker siden sier, ja, jeg tror nok at vi går mot varmere tider, og det gleder jeg meg over. Det er en idealisme. Realitetene forteller at når vi snakker om et oljeeventyr i Norge, så må vi huske på hva er det viktigste med eventyrene. Og det er at det går bra til slutt. Så jeg sier, man er gjennom mye dramatisk i eventyret. Og det er i og for seg greit. Men det ligger i eventyrets og oljeeventyret også sin fortelling, at vi må huske å slutte i tide
og det nå. Takk. Tusen takk. Her det, med disse to foregående innleggene, tror jeg det mye springstoff, som vi skal få lov til å gå videre på etterpå. Blir rikelig anledning under kafédialogen til å snakke med Ingvar. Dessverre kan ikke OLF være med videre til det, så vi tar en egen liten runde med ham rett etter lunsj, så at vi får med oss det også.